Begynner PC-en din å bli litt treg og full av filer som du ikke trenger? Litt sånn som han bak her. Da skal du få se hvordan du magisk kan få Windows til å gjøre ryddejobben for deg. Følg med og se. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Over tid så kan PC-en din fylle seg opp av unødvendig søppel uten at du legger merke til det. Papirkurven fyller seg opp, og midlertidige filer ligger der og tar plass på harddisken. Og filene som du lastet ned fra nettet ligger fortsatt der og tar opp mer og mer av dyrebar diskplass. Og det gjør PC-en treg over tid. Så i dette tipset skal du få se hvordan du kan overlate hele ryddejobben til Windows. Så slipper du bare se her. Du kan starte med å klikke deg inn på innstillinger i Windows som du finner her nede på startmenyen. Her velger du system og lagring som du finner litt lenger nede. Og midt på her finner du lagringssensor. På det første valget kan du velge når du vil kjøre lagringssensoren. Du kan velge hver dag, hver uke, hver måned, eller du kan overlate til Windows og bestemme selv når den skal kjøre opprydning. I valget under midlertidige filer kan du hake ut slett midlertidige filer som ikke brukes av appene mine. Du kan velge når papirkurven skal tømmes automatisk for å frigjøre plass. Her velger jeg 30 dager, så jeg har litt å gå på dersom jeg angrer meg. I neste valg kan du sette opp hvor lenge filer du har lastet ned skal ligge i lagret i nedlastningsmappen. Her setter jeg 60 dager, som bør være nok dersom jeg trenger filen noe senere allikevel. Nå er du nesten klar. Det du trenger å gjøre nå, helt til sist, er å slå på lagringssensoren her oppe. Og nå vil Windows gjøre all ryddingen for deg. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi kommer ut med nytt tips hver eneste uke, så sørg for å abonner, så følger du med. Vi ses i en annen video.